Colchester student, som basert på den klassiske manuelle studentdreibenken, men nå bygd med full CNC og med fankontroll. Det veldig enkelt for en som ikke CNC-operatør å ta i bruk, begynne å kjøre sykluser og enkle deler. Perfekt til små serier, til prototyper, til de manuelle verkstedene som vil ta steget inn til CNC. En skole eller en lærebedrift kan også være et verksted som har en full produksjon. Men de trenger en maskin for å avlaste CNC-maskiner som går i full produksjon, i stedet for at de må stoppe opp en stor produksjon for å kjøre noen små deler. Så kan du ha denne her på verkstedet til å kjøre prototypene eller enkeltdelene eller de små seriene. God kvalitet og stabil. Også, det en maskin som kan også produsere, ikke bare for opplæring. Man kan begynne å programmere helt enkelt. Skifte verktøy, starte spindel, hvordan skal det startes, velge retning, velge hva slags verktøy, grov, gjeng, stikkstål. Nå klar, kjøre.